Nebersvollen bad i Lillestrøm har Jallarsdaler Vikinglag arrangert vikingmarked. Det er syvende året med flere hundrede vikinger fra mange land som har sine vikingaktiviteter. Her var det aktiviteter for hele familien med forskjellige konkurranser og leker. I tillegg var det salg av både vikingsmykker og klær for de vel 2000 frammøtte. Så mye folk har vi ikke hatt inne på en dag før. Vi viser her da vår gamle vikingkultur med håndverk, tekstiler, skinn, hvordan man garver, hvordan man smir, nålbinder, klær og sånne ting. Det er fantastisk. Nå er det historiske leker på gang. Det er da leker som er nedtegnet i sagaen som blir utspilt her, hvor foreldre og barn kan være med på lekene. Så dette her er familiemarked. Vi skal akkurat ha noen utfordringer straks på gresset her, noen ordentlige styrkeprøver, hvor det vil bli åpen utfordring til alle som har lyst til å prøve seg mot en vikingkjempe i tautrekk. Okay. Den formen vi kaller oksedrag. Ikke slipp gresset da! Vi har en vinner! Da blir det 1-1 på dere. Vi må gå til takk på kampen da. Den kan få litt vondt i nakken. Der tauet kommer. Det er veldig gøy også. Å prøve å dra den andre over midtpunktet. Så, da er det tre. Ja, vi kommer från Vikingaleden, en förening för vikingar i Värmland i Sverige. Och vi är här med yxkastning och låter folk prova på hur det är att svinga en yxa med en hand och försöka kliva sig fiende. Det här fallet en stubbe. Det är väldigt populärt, det är kö nu också. Och vi har haft ett konstant flöde med folk som vi provar hela dagen. Oh, väldigt bra. Veldig gøy å sitte buer. Moro når jeg treffer blinken, eller der jeg skal treffe. Da har man også en kant. Hymer er livredd for at hvis de seiler lenger ut på havet nå, så kan de vippe utenfor verdens ende, utenfor den kanten,